skal på rockefest. Vi skal på release-konsert med Divided Multitude, som kanskje Fosens rockekonga nummer 1. Vi gleder oss veldig til å ta en liten prat med guttene på innsida av lokalene, og se litt når konserten begynner. Vi kan si det at Rumble MC sine lokaler fantastiske lokaler til å ha rockekonsert I, med alle rettigheter, litt bort fra folk. Så her går det en fest, så det noen band som interessert å spille, kontakt Rumble MC, kanskje de kan få en konsert her. Det album nummer 4 I rekka, gutter. Yep, that's it. Hva synes dere om produksjonen selv? Nei, det nok det beste produksjonen vi har gjort så langt. Den veldig helstøpt her I gangen da. Både produksjon og innspillingsmessig. Det har vært veldig... Vi har løftet oss et hakk på alle det, liksom. Så vi veldig godt fornøyde. Ja, bra. Hvor den spilte inn hen? Jeg så Fireball Records, det vel et italiensk selskap? Ikke? Nei, det norsk, ser du. Er det det? Ja, jamen, sant. Ja. Den spalte inn I... Nei, vi gjorde det I våres egne studio. Eskild gjorde keyboardene I sitt studio, og jeg gjorde vokal og gitar og bass. Og Eskild gjorde kor, og tromma gjorde vi I Eidegården. Mm. Så det mikset til Jakob Hansen. Ok. Le Master. Le Master, Remaster. Jeg har hørt litt på de låtene som på YouTube nå. Jeg synes utviklingen vår er veldig positiv. Jeg for min del synes at det en god del pop-elementer med, hvis jeg kan si det. Tar jeg feil, eller det rett? Det veldig melodiøst, da. Men, ja, det var det jeg mener, melodiøst, ja. Også samtidig som dere har den harde uttrykket som dere har hatt hele veien. Ja, for uttrykket nå vel kanskje at vi mer heavy, men samtidig har det store refrengene og det blir en hybrid av melodiøs metal og kanskje vi har vært sammenlignet med Mercenary som et death metal band så vi har liksom kanskje et bredere spekter noe enn vi hadde før så har vi tatt et steg bort fra proggen og mer inn I metal liksom. Ja, det høres litt fra nå dere har vært på turné Ja, vi har vært var på en jobb. Ja, en jobb, utlandstur. Utlandstur har vært på. Ja, det var festival. Ja. Festival. Så det var, nei, det var supert. Ja. Det var veldig bra. Det var en veldig bra festival. 3000 folk og det var hvertfall. Ja. Kanskje 4. PPM. Ja. PPM da fast. Velger, ja. Da fikk dere spille sammen en del av de store gutta, skjønte jeg? Jo, ja, gjorde det. Spilt som Avantasia og Queenstrike og Halloween, Gamma Ray, ja. Mye gamle barndomshelter, da. Ja, med Myrat. Myrat, så spilte jeg en kjempeband fra Tunisia. Fantastisk. Så dere har vært ung og fremadstormende, eller dere da, med denne kameran? Ja, fremadstormende har vi. Frem på. Ja, fikk dere noen tilbakemeldinger på konserten deres, eller dere, når dere spilte, eller? Ja, altså, vi har jo fått, vi fikk mye bra tilbakemelding der og da, altså på festivalen, og så har vi jo fått veldig bra omtale I en review som vi gjort av festivalen etterpå, der vi var nevnt som en av høydepunktene på fredagsfell. Sammen med Avantasia og DGM og andre, ja. Du verden gratulerer, det var kjempemessig altså. Det var kjempemessig. Jeg må jo se tusen takk dere I forbindelse med at dere fikk talentprisen Fosen noe for 14 år siden. Ja. Og da kom Dan Børge akkurat til meg, sammen med Martin Vatn I Bjørn Sparebank. Espen, vet du, den takket deg! Og det var veldig, veldig, veldig hyggelig gutta. Og da kommer jeg litt tilbake til starten. Ja. Når dere begynt. Ja. Det lenge siden. Det lenge siden. Det lenge siden. Snakker vi 1995. Ja. Ja. Og da var det mye prøving og mye testing og... Det var jo det. Ja. Men vi hoppet ut til det med begge føttene og gjorde et par demoer. Du tok tak I det og sendte rundt jo. Ja. Og fikk pushet oss på en samleplate I England. Ja, ja. Og derfra så ble det platekontrakt og skive og da... Ja. Men er det Fireball som gitt ut all... Nei, vi har skiftet label hele tiden. På hver plate? Vi fire forskjellige. Vi hadde et amerikansk selskap på første plata, og et italiensk på andre, og et tysk på tredje, når vi hjem.
igjen. Ja, nå Nei, det tyske og det italienske, de konker begge to. Ja, ok. Så det, det en hard bransje da. Ja, klart. Har dere, for tida vel, har dere en sånn litt sånn minimalistisk musikkstil egentlig, føler jeg. Ja, det... Det ser man jo på konserttingen. Hvordan det med konserter rundt for dere nå? Det... Kjempebra med release her. Har dere noen planer fremover? Det noe vi hadde satt en del jobber. Ja, vi har noe å jobbe fremover i hvert fall. Ja, og så det en festival i oktober i Skien. Ja, Skien, som vi sa. 1001 watt. Ja, stemmer det. Jeg har vært til det. Også, så driver vi og jobber med turné til høsten. Så vi har vi er dialog med noen der, da, så vi får se hva det blir til. Hvordan er det i forhold til dere? Og dere har jo andre jobber i tillegg og sånne ting. Hvordan får dere det her til å gå rundt? Det familie, andre jobb og hele greia? Det går ikke. Jungs Sparebank hjelper oss. Ja, det hørte jeg litt om. Vi jobber ikke en lenster, ja. Ok, ja, da problemet løst. Ja, da problemet. Nei, det som vi jobber, vi spiller jo jobber på MC-klubber og på pubber og sånne kjenner penger for å finansiere turné. Og så... Søker vi å støtte og får støtte og sponsorstøtte her og der og da for å få finansiert turnéen da. Ja. Så klart nå med releasen av nytt album, litt plass rundt det, Fosenprisen, så vi håper jo selvfølgelig at dere får en del tilskudd og fær rundt og turner. For det det, så, den dag i dag så er det jo sånn at konsertene man tjener penger på. Det er nok. Stort sett ikke noe annet. Det er nok. Sånn. Nei, i og med at du har, det går an lastende musikk overalt, gratis, og stream det på Spotify eller... Ja, altså i tillegg så er jo vi en sånn sjanger som ikke uansett selger mye plater, altså, det er ikke noe å bli millionær på, liksom, så, og det er jo fullstendig klar over, så vi må jo legge opp løpet etter det, vi er jo realistisk på her, vi rekner aldri med at vi blir superstars. Nei, det er jo ikke pengene som er drivkraften, det er jo det er lidenskapen og opplevelser rundt det. Kan du si at ambisjonene har liksom sokket litt med årene, da. Men vi håper det. Jeg tror jo kanskje at sjangere i musikkverden kommer og går hele tiden. Gjerne. Det husker man jo 80-tallet, da var det 80-tallet hard rock, så kom det 90-tallet var det grunge, og så kom en del power metal i en periode som var stort, så kom black metal liksom igjen, så hele tiden så beveger det seg, men det må også gå frem til folk. Ja, det tror jeg. Altså, flaksen oppi alt er jo at heavy metal er jo faktisk en relativt stabil greie da. Ja, altså, loyale fans og folk som liker heavy metal, liker heavy metal, altså det... Du får ikke å veksle noe mye på det, så, og det er jo plusset når vi, sånn som vi ser når vi er rundt og spiller i Europa, så er det mye metal-folk, altså. Mm, ja, det er det. Så det er jo da, så det er... Ja, så er det jo, så lenge du jobber hardt og står på i målvis, så kommer du fremover da. Ja. Men det er ikke en snarvei, liksom. Nei. Det er ikke noe sånn, så tror jeg også det er litt viktig for dere også, som dere ser dere har gjort i forhold til musikken, å holde dere til den type, den stilen dere har begynt med, eller bare ta litt ut til siden og hente inspirasjoner. Men alle liksom plutselig, nå kommer de bare i møtekjul med popplate, det blir helt feil. Nei, nå er det over, festen over. Det forandrer oss litt i forhold til første plate, for eksempel. Ja, det har vi jo det. Det kommer nok ikke å skje at vi legger helt om, det tror jeg ikke. Inspirasjonen er jo, i båten så legger jo det samme inspirasjonen der som første album, liksom. Men det kanskje kommer til noe nye, ikke der. Det har du da, helt sikkert. Hvorfor ikke? Nei, hvorfor ikke? Nei, men gutter, jeg ønsker dere lykke til i kveld. Og her har vi en som nettopp har kommet, og vi ser en Divided Multitude-fan. Og du heter for? Tommy Leseth. Tommy Leseth, gleder du deg til kveld? Nei, altså, jeg føler på Rømbel. Det skjer i kveld. Ja, gleder du deg til Divided Multitude skal spille også? Selvfølgelig. Har du hørt nye albumet? Ja, jeg hørte på forspill. Hva har du syntes? Jævlig bra. Endelig fikk vi tak i vokalisten i Divided Multitude som skal synge her i kveld. Han var selvfølgelig bruker litt tid i vokalistene før de kommer liksom, til backstage-rommet og sånn. Nå har vi deg, Sindre Antonsen. Velkommen. Hjertelig. Vi gleder oss veldig til konserten i kveld. Har du store forhåpninger du også? Selv sagt. Forhåpninger, ja. Vi satser på Stine Brakke. Er du fornøyd med nye albumet? Veldig, veldig godt fornøyd, for ikke skryt, men mye bedre enn sist gang, og bedre produksjon, og ja, all over bedre. Musikk
ta en låt her, Erik, drømme kveld, sammen med Divided. Ja, jeg skal være med på en låt, og så prøve å fiffe opp litt da. Ja, men det bra. Hvordan føler, har du hørt den nye skiva? Synes du den bra? Ja, jeg har hørt en god del på den. Jeg synes den meget, meget bra. Den, jeg synes de har, synes det kanskje det de beste platene med å gi ut så langt. Waiting for my fairy tale.